følger vi et nytt regelverk som gjør at vi må opp i størrelse på rørene, så da måtte vi kappe vekk de gamle og inn med nye. Skal nå bli catchen til storfestene.
de sveist fast i bilen. Pappa har laget denne malen før vi kappet ut de gamle. Så nå kan jeg legge denne rett oppå, merke ut hvor hullet skal være, og så er vi ferdig. Dette er siste finish på rørene før vi skal skru de inn i bilen. Tidligere så var de sveist fast i bilen, nå er de skrudd fast. I tillegg så har jeg måttet lage noen hylser med gjenger i. Her er M8 gjenger inni. Den her skal jeg sveise fast i røret her. Og blir da på en måte festepunktet for stolen. Når jeg setter inn stolen, så kan jeg skru stolen direkte fast i røret her. Ja, så følg med i neste episode, da skal vi gjøre enda mer gøy.